Ungdomskriminaliteten har økt de siste årene, som vi har hørt mye om. Nå setter byrådet i Oslo av 241 millioner kroner til å bekjempe ungt utenforskap og ungdomskriminalitet neste år. Vi vet at det er mange av de samme ungdommene som står bak flere av volds- og kriminalitetstilfellene. Og byrådsleder Eirik La Solberg fra Høyre, hva er deres viktigste tiltak? Det aller viktigste vi gjør er faktisk å satse på skolen. Vi vet jo at forebygging, det må skje på flere områder. Det må først og fremst skje i skolen, men det bør også skje med et fritidstilbud til alle barn. Men også, altså det er et tredje poeng, da, med målrettet oppfølging mot dem som står i fare for å falle ut i kriminalitet, altså de som er mest utsatt. Men at skolen er viktig, det er det ikke tvil om. Altså det er den viktigste motsatsen vi har mot vold og kriminalitet. Vi vet at elever som blir gjennom skoleløpet, hvis vi klarer å holde dem i skolen lenge, så er det den beste motsatsen og måten å bekjempe ungt utenforskap og kriminalitet på. Fullstendig skivebom, det mener dere. Marte Skarning Lund, leder for Arbeiderpartiets bystyregruppe i Oslo. Ja, hvor er bommen her? Jeg er jo helt enig i at det å satse på skolen er viktig, å få mange unger gjennom skolen, det er viktig. Men det som byrådslederen her skryter av, er med respekt å melde ikke en forebygging mot ungdomskriminalitet. Vi vet hvem disse ungene er. Disse ungene som begår ganske alvorlig kriminalitet nå. Vi snakker om knivstikking, vi snakker om ran, vi snakker om vold og trusler, alvorlige ting. Det er kanskje 30-40 ungdommer under den kriminelle lavalderen som går i skolene våre. De trenger en-til-en oppfølging. De trenger noen helt nye tiltak, så at ikke de forsvinner ut i et mye, mye verre kriminalitet enn de gjør i dag. De oppleves truende for andre. Vi må nødt til å ta tak i det. Det gjør han ikke her. Han bruker 138 millioner kroner på skolen nå, på spesialundervisning. Det kaller han for kriminalitetsforebygging. Det er altså spesialundervisning til barn med multifunksjonshemminger. Hvis det er sånn at byrådslederen mener at vi skal bekjempe ungdomskriminaliteten ved å gi barn med spesialundervisning, da bor han på en annen planet enn jeg gjør. Ja, det virker faktisk som vi bor på forskjellige planeter, fordi skolen er veldig viktig, og hvis vi ikke hadde styrket midlene til spesialundervisning, så måtte de barna som ikke står i fare for fallet til kriminalitet, de har helt andre utfordringer, da måtte pengene fra dem gått til dem gått fra det vanlige skolebudsjettet. Og da hadde vi ikke kunnet følge opp på samme måte, de som virkelig trenger det. Men vi har gjort en rekke ting. Vi for eksempel så vi setter til sammen 60 millioner kroner til å styrke skolen i neste års budsjett, innenfor en veldig trangt budsjett. Altså Oslo må kutte nesten overalt, men vi har valgt å prioritere skolen. Så setter vi 5 millioner kroner til en overgangstjenesten mellom ungdomsskolen og videregående skole, nettopp for å hjelpe de barna som holder på å falle utenfor. Og vi setter da 12 millioner til alternative opplæringsarenaer. Men så, for å komme over på de barna som er mest utsatt, som liksom allerede har kommet litt for langt, så setter vi også av midler til en helt ny barnevernsinstitusjon for ungdom som begår alvorlig kriminalitet. Vi sørger for å videreføre tiltak som Lunds byråd bare finansierte for ett år. Det sørger vi for å videreføre, og vi innfører multisystemisk terapi som en ordning, som vi har snakket om i dette studio tidligere, som er en veldig viktig ordning for å følge opp de som har alvorlige utfordringer, blant annet med kriminalitet. Og det siste vi gjør, som er viktig, er at vi innfører en fritidskortordning, som gjør at alle barn, uavhengig av foreldrenes inntekt, skal kunne delta på fritidsaktiviteter. Den begynner vi med neste år. La oss ta dette behandlingstilbudet, multisystemisk terapi, hvor man involverer hele apparatet rundt ungdommen i forebygginga. Ja, er ikke det et bra forebyggende tilbud, Lund? Det er flott å bruke dette. Det er jo først og fremst metodeopplegg i barnevernet. 5 millioner kroner til det, som de innførte i fjor. Det er vi helt for. Stemt for det. Ikke dumt i det hele tatt. Men det som er utfordringen her, er jo at det er 30-40 ungdommer som begår alvorlig kriminalitet i byen vår her. Byrådslederen har gjort dette til sin sak. Han har et år så han satt og ropt på mer politi. Han har ropt på regjeringen. Han har beskrevet en svært alvorlig situasjon. Nå kommer det et budsjett fra deg på 105 milliarder kroner. Det er altså ikke omtrent ett tiltak som handler om disse barna. Du har vært opptatt av å fotfølge disse barna én til én. Vi har foreslått Team Oslo, oppfølging fra disse barna fra morgen til kveld, med aktiviteter, med fagfolk, sånn at vi kan stanse dem fra å drive kriminalitet og hindre dem å havne i et liv i vold og kriminalitet fremover. Ja, Solberg, det er ikke spor av i dette budsjettet, og det må du nå ta ansvaret for. Solberg, det er bare et drøyt år siden dere også stod og snakket om en sånn én til én oppfølging. Hvorfor er ikke det med nå?
Altså, for det første så er det med. Altså, multisystemisk terapi er et grep som vi styrker dette budsjettet. Vi begynte med det i 2024, vi styrker det budsjettet for neste år, for å følge opp barn veldig tett i praksis 1-til-1-oppfølging. Det er ikke sånn fotfølging gjennom skolen? Nei, det, i hvert fall det er en veldig tett oppfølging av alle barna. Så har vi også noe som heter Arena Fleksible Team, som gir ungdom tett oppfølging om hele dagen. Og vi har noe som heter OT Ulven, som vi har vært politisk enighet om, som vi styrker, som er oppfølgingstjeneste av barn og ungdom som har falt utenfor både jobb og utdanning. Men jeg ser på dette forslaget fra Arbeiderpartiet som veldig positivt. Ja. Det betyr at det Høyre har ønsket seg, og som vi alle nå har begynt med, som vi prøver ut, det er også Arbeiderpartiet for. Og jeg er egentlig opptatt av at vi klarer å gjennomføre det på en god måte. En av utfordringene med å gjennomføre det tiltaket i dag, er jo at taushetsplikten skaper problemer. Vi må få til en lovendring på Stortinget, som jeg så at også Arbeiderpartiet i Oslo ønsker seg, for å få dette tiltaket til å bli effektivt, så at vi kan dele informasjon mellom ulike offentlige instanser. Jeg får så egentlig at vi går til Stortinget sammen og får til en lovendring og ikke sitter og venter på neste stortingsperiode. Ja, er du til å komme til deg, Lund? Ja, jeg er opptatt av å få til lovendringen, men vi kan starte dette her uten den også. Vi vet allerede i dag hvem disse barna er. Politiet vet hvem de er, barnevernet vet hvem de er, og skolen vet hvem de er. Jeg er skuffet over at dette budsjettet, når du har vært så høy og mørk i over et år om hvordan du mener at dette er en utfordring for byen, du har pekt på 1-til-1-oppfølging. Det er ikke det du gjør i budsjettet ditt, verken med systemisk oppfølging i barnevernet med 5 millioner kroner. Det kommer ikke til å holde. Det er barnevernsbarna vi snakker om her nå. Vi snakker om å gå inn direkte mot disse ungene. Vi vet hvem de er, og sette på 1-til-1. Det kunne du ha gjort nå, det gjør du ikke. Og jeg må si en ting, når du snakker om forebygging og fritidskort, det er flott å gi vanlig ungdom i Oslo muligheten til å delta på fritidsaktiviteter, men mener du helt seriøst at en 14-åring som var med på knivstikken på Tjuvholmen mot et homofilt par, ville ha latt være å gjøre det hvis han fikk en kinobillett? Dette er barn som allerede er ute i kriminaliteten, men du gjør ikke noe med det. Jo, da gjør jeg masse med det. Dette er vi helt enige om. Og derfor har jeg fortalt at vi har en rekke tiltak nå som er... Men hjelper fritidskort mot akkurat denne gruppen? Nei, selvfølgelig gjør det ikke det. Men det bidrar til at færre ungdommer, hvis du satser på skolen, hvis du satser på fritidstilbud, så er det færre ungdommer som kommer i utfordringer. Men det vi er helt nødt til å gjøre i tillegg, er å følge opp de barna som er ferdige for å komme utenfor. Derfor har vi styrket exit-programmet. Det går klokka helt fullstendig fra oss. Jeg er nødt til å si tusen takk, Eirik La Solberg, byrådsleder i Oslo fra Høyre, og Marte Skarning Lund, leder for Arbeiderpartiets bystyregruppe i Oslo. Og med det så er ukas siste Dagsnytt 18 faktisk over. Ansvarlig for sendingen Anne-Katrine Førli, teknisk ansvarlig Marianne Myrhol, og i studio Linn Beate Gabrielsen. Vi ønsker alle en god helg.